Der er vi på video. Da skal vi ta en rask gjennomgang av uke 46 oppgave. Det er altså obligg nummer 5. Så det ligger jo da løsningsforslaget ditt her ligger ute på fronter, så... Ta det relativt kjapt og prøve å bli ferdig i løpet av en 40 minutters tid. Så første oppgave her er altså et transportfirma som kjører ut varer fra et lager i en by, og de har leveranser til en kunde bare per tur da. Så de vil finne en sammenheng mellom distansen i kilometer og tiden i minutter. Så Y er tid og X er distanse. Så A, spørsmål. Forsøk å forklare med egne ord hvordan modellen overfor beskriver sammenhengen mellom X og Y. Hvordan tolker du parameteren beta i den konkrete situasjonen? Så hvis dere skal bruke egne ord, så kan ikke jeg gi dere noen fasit egentlig på det, men... Da må jeg bare si et eller annet. Poenget er at Y avhenger av X som en lineær funksjon, og så er det et feilledd som på en måte representerer alle andre faktorer enn akkurat distansen. Forventet kjøretid er da gitt ved den lineære funksjonen. Og så er det for hver tur som er på x kilometer, så er det et eller annet avvik som måles med den variabelen e. Og parameteren beta der sånn, den ser vi i alle lineære sammenhenger, så vil den representere endringen forventet hvis du går fra x til x pluss 1. Så hver gang du øker x-variabelen med en enhet, så får du beta i økt eller endret y-verdi da, forventet sitt. Så det er en måte å si det på i hvert fall. Nå går på... Kanskje lettere å lese her. Ja, så står det... Dette er da typisk en mulig eksamens... Eller mulig form på en eksamensoppgave. At man gir en regresjonsutskrift med Excel. Og så stiller en del spørsmål knyttet til den da. Da har man liksom noe å forholde seg til. Så det er akkurat sånn det er gjort her. Og det var vel også en eksamensoppgave i fjor av den formen. Nå skal jeg se om jeg får opp den. Da kan vi kanskje se dette her i Excel. Skal vi se. Ja, det er den regresjonen der som vi har. Dette regnearket ligger også på fronter med noen løsninger til noen av disse oppgavene. Ja. Da kan vi henvise hit. Så her kan vi bruke tall fra Excel-utskriften til å svare på videre spørsmål. Skriv ned ligningen for den estimerte regresjonslinjen. Det er bare å finne konstantleddet, det er da intercept her, og distansekoeffisienten, det er denne her, 2,06. Så da får du den estimerte ligningen, 4,0 pluss 2,06x. Ja, her er nesten et spørsmål som man, hvis man har svart riktig på A, så har man så å si svart riktig på dette her sånn. Hva blir estimert tillagt kjøretid per ekstra kilometer? Ja, det er jo en enhetsøkning i x, det. Så det skulle være i teorien beta, men estimert blir da beta hat. Så modellen her, den estimerer tillagt 2,06 per ekstra kilometer. Uh,
Ja, her finner et 95% konfidensintervall for beta. Det jo veldig lett å finne fra Excel-utskriften. Her står det lower 95 og upper 95. Så det blir fra 1,72 til 2,39. Så den kilometertiden som vi kan tenke oss her, den med usikkerhet kan vi anslå fra 1,72 til 2,39, basert på estimatet. Formelen fra notat 9, det var den som jeg skrev opp her litt tidligere, den heter beta hat pluss minus t. Sånn. Her en t-fraktil først, og så det standardavviket til dette estimatet her, sånn. Ja, det står her. Så spørsmålet er, hvor finner du dette standardavviket i Excel-utskriften først? Jo, det står her. Her står koeffisientestimatene. Her står standard error. Det er også standardavvik til dette estimatet. Eller egentlig, hvis vi skal holde oss til terminologien fra første time, vi betrakter beta hat som en estimator. Hvis dere husker det, så var det en stokastisk variabel som brukes til å lage estimater. Og den har da standardavvik. Ja, S beta hat. Og det det som står her. 0,17. Og så trenger vi å finne en sånn sak som dette her. Her altså 1,50, så da blir det 48 frihetsgrader. Da må du bare kikke på T-tabellen og se hvor nær du kommer til 48 frihetsgrader. Og så bruke beste tilnærming hvis ikke den eksakt der. Så jeg tipper at tabellen bare gir deg 45 og 50 frihetsgrader, så da kanskje vi bruker enten gjennomsnitt av de to, eller bare bruke den fra bruke den fra 48 frihetsgrader. Så vi vet erfaringsmessig at når du har 0,025 der, og du har litt høye frihetsgrader, så kommer du stort sett ut omkring 2 her. Så vi får 2,06 pluss minus 2,01 ganger 0,17, og får dette her. Så med litt avrundingsslinger, så er det det samme intervallet som Excel har regnet ut. Ja. Ok, så i modellen her sånn, så er det et feilledd som heter E. Det har et standardavvik som heter sigma. Hvordan tolker du standardavviket? Det vil si, hva betyr den verdien? Og hva er den estimerte verdien ut fra datamaterialet? Så standardavviket der, det måler jo da bare typiske størrelsen, eller gjennomsnittlig størrelsen på hver turs avvik fra det modellen forecaster eller predikerer. Så det disse avvikene vi ser her. Så større den er, jo større spredning er det. Hvor finner vi S-estimatet som vi snakket om? Hvor finner vi det i Excel-utskriften? Jo, det sitter her oppe. Det kalles også standard error. Det da 3,78 her, sånn. Og alt, ja, dette beskrevet i notatene også, hvilke av disse nøkkeltallene som sitter hvor i denne utskriften her, sånn. Så dette finner dere frem til. 3,78 der oppe. Hva måler vi med størrelsen R-square i en regresjonsanalyse?
Og hva blir tallet konkret I denne analysen? Ja. Det som vi har sagt, det du ser på en y-variabel, her det kjøretid, og du mistenker at det avhenger I stor grad av turenes lengde selvfølgelig, det vår x-variabel. Og så spørsmålet, selvfølgelig det andre faktorer også, men spørsmålet hvor mye av variasjonen I denne variabelen kan forklares med variasjonen I denne. Det alltid et interessant spørsmål, og det måler vi eksakt med r-square. Så den veldig lett å finne I Excel, r-square 0,76. Som vi tolker på en måte som at 76% av kjøretidsvariasjon skyldes rett og slett at det ulik distanse på turen. Og så tenker vi også at resten av variasjonen til y, den har da andre årsaker, det vil si variabel trafikk, ruter som har forskjellige fartsgrenser og så videre. Ja, vi får se videre til G. Nederste linje I utskriften så ser du en t-stat. Det Excels jargong for en t-observator da. Eller en t-fordelt observator. Og en p-value, en p-value også, på 0 I praksis. Hva betyr de tallene, og hva kan vi da konkludere ut fra dem om sammenhengen mellom variablene? Ja. Ja, dette det som vi kaller for standardtest I regresjon. Du tester rett og slett om koeffisienten 0. Og da finnes det en tilhørende t-observator. Den rett og slett lik beta hat delt på s beta hat. I dette tilfellet for standardtest. Egentlig generelt så den jo lik dette hvis vi vil teste en hypotese om at beta lik beta stjerne. Det vel en sånn test lenger nede kanskje. Men så lenge den null, så står det bare forholdet mellom beta hat og standardavviken. Så denne blir da t-fordelt med n minus 2 frihetsgrader og så videre, og du får en observert verdi på 12,3, som far out, og dermed en p-verdi på 0. Så det betyr rett og slett at vi har en veldig sterk signifikant sammenheng, og det kommer ikke som noen bombe, siden vi allerede har sett at r-square 0,76. Så x-variablen forklarer åpenbart mye av variasjon, og det da helt utenkelig at stigningstallet her skulle være 0. Så disse tingene henger sammen. Bare se hvordan det ser ut I Excel. Det også det tallet t-stat der sånn. Det beta hat delt på s beta hat, som blir 12,3. Og p-verdien tilhørende, den blir I praksis 0. Så da har vi egentlig med de spørsmålene klart å snakke om alle tallene her sånn. Pluss den og den. Det også r-square og s. Og da det ikke så veldig mye mer igjen. Det disse kvadratsummene her sånn. Dette for eksempel ESS som står her. Og her står TSS. Ja. Så da går vi unna her. Vi kommer til H. I en eller annen planleggingsmodell for ruter og sånt, så har de operert med en kjøretid på, som tilsier 2,5 minutter per kilometer. Og kjøretid per minutt, det jo den beta-parameteren der sånn.
Så vi skal bruke data til å teste om den hypotesen troverdig, eller om vi kan forkaste den. Så da går vi fra det som vi kaller for standardtest til en spesiell test for koeffisienten her sånn. Vi tester nå spesifikt verdien 2,5 for regresjonskoeffisienten. Og da ser du at testobservatoren den blir det samme her, bare at nå står det ikke 0 der, det står 2,5. Så det står beta hat minus 2,5 delt på S beta hat. Og hvis H0 er sann, så skal dette dyret her sånn, det skal ha en T-fordeling med 48 frihetsgrader. Og kritisk T, skal vi se, her står noen signifikansnivå, ja, 0,05. Det er en tosidig test, så da får du rett og slett den T-alfa-halve med 48 frihetsgrader som kritisk verdi. Og den fant vi allerede til å være omkring 2,01. Så observert T, det bare å regne ut fra beta hat 2,06 minus 2,5 delt på S beta hat 0,17 og får minus 2,6 omtrent. Så vi kommer en del nedenfor den lave kritiske verdien, så vi forkaster H0 her sånn. Dette her tror vi ikke noe på. Det ser ut til at betaen faktisk er lavere. Vi har et estimat som er signifikant lavere. Så da har man sikkert lagt kjøreplaner som gir litt for mye slakk. Det kanskje er fint for sjåførene, men det vil være mulig å legge inn litt mer kjøring innenfor en dagsplan og så videre. Kanskje. UK. Spørsmål. Det var voldsomt mange spørsmål her. Men det er mange ting som er relevant å ta opp her også i regresjon. Det er mye man kan finne på her. Vi skal finne en prediksjon med den estimerte modellen for en tur på 15 kilometer. Og skal vi sjekke det plottet som er lagt ut der. Om dette her ser fornuftig ut. Prediksjon, det bare å sette x lik 15 inn i estimerte linja og får 34,9 minutter, nesten 35 minutter. Vi ser hvordan det ser ut i forhold til plottet der sånn. Så da ser du på x lik 15 her sånn. Og kommer ampere og får en y omtrent på 35, så det stemmer veldig bra. Stemmer perfekt. Finner en tilnærmet 95% feilmargin for prediksjon, da ser vi at vi har et relativt, det vi kaller for et stort utvalg, så n er i hvert fall større enn 30. Vi kan gjerne bruke ikke 2,8, men 2s som en tilnærmet 95% feilmargin for prediksjon. Og s er da det estimatet som vi fant her oppe på sigmaen egentlig. Så vi fant s lik 3,78, og feilmargin blir da 2 ganger det, 7,6 omtrent. Du kan sjekke det tallet der også, hvis du har tilgang til det spredningsplottet her sånn. Så er jo dette her nå 50 observasjoner. Så de fleste av disse, nå er det ikke så lett å se på skalaen her, det er så grove, store ruter i forhold til skalaen her, men
den feilmarginen der da, den skal dekke de aller fleste av disse observasjonene her sånn. Så hvis du går inn med en feilmargin på 7 her sånn, så kommer du til intervall på 2 sider her sånn. Du ser at det dekker stort sett alle datapunktene med 1 eller 2 unntak. Ja, da vi egentlig ferdig. Dette kan dere gjøre, eller har dere sikkert gjort. Det bare å finne dataene I Excel, og så kjøre analysen, og så se at du kommer frem til noe sånt som dette her. Her tiddataene og distansedataene. Det noen spørsmål til den oppgaven? Mm. På I? Ja, altså Y-hat bare punktprediksjon på en måte. Ja. Så det på en måte vår beste gjetning da. Det 34,9. Det rett og slett bare den verdien som du setter inn X der sånn. Så får du en eller annen verdi her, den kaller vi gjerne for Y-hat. Og så må vi legge på, hvis vi interessert I planlegge mot risiko og sånt, så må vi se på feilmargin på det. Og da får du en sånn klant intervall der. Typisk pluss minus 2S, så. Hvis det 95%. Ja. Ok. Mm. Så den oppgaven der kan vi kanskje si sentral egentlig, type oppgave. Et eller annet I den sjangeren har vi nesten nødt til å ta med på eksamen. Det gjør jeg vel ikke noen bombe. Dere trenger aldri å regne på noe som M og... Ja, du får alt du trenger der. Ja, sånn som du så her, så var det for eksempel å regne ut. Bare å verifisere at dette her stemmer, da må du på en måte hoste opp den formelen og så videre. Da. Men I hovedsak så det jo ikke mye regning. Men du må vite hvilke tall og hva de betyr og så videre I utskriften. Så dere ser også av fjorårets eksamensett at jeg stort sett ikke noen fan av å gi mye regning på eksamen. Det som regel bare en kilde til feil, men hvis man vet liksom hvordan man skal regne ut, for eksempel I en sånn krysstabell, for en chi kvadrat test. Så husker dere helt sikkert at de forventede antall observasjoner I hver celle her sånn, det jo produktet av de to delt på den store enden her sånn. Men jeg vil aldri finne på så gi dere å regne ut alle de I på en eksamen. Det bare 10 minutter med tåpelig regning som ikke fører noen sted. Så hvis du klarer å regne ut en av disse, så vet jeg at du helt sikkert vil klare de andre. 5 også. Ja, nå ser jeg litt på den siste oppgaven. Den var da litt mer... Ikke I kjernen av pensum I hvert fall, det multiple regresjon, litt grann. Sånn som den siste her.
Nei, jeg kommer ikke til å gi noe sånt her, nei. Som av erfaring så jeg vel litt forsiktig med å avskjære muligheter for å lage eksamensoppgaver, for til slutt så sitter du igjen med liksom to typer oppgaver som mulige. Da blir det veldig vanskelig. Men det... Nei, det blir ikke noe av denne typen. Men vi kan se litt på det allikevel, bare som kjappest. Så det handler om aluminiumspriser, det viktig for Norsk Hydro blant annet. Det kvartalsvise data på priser, og så det noen andre variabler da. Så den price change her, price CHG, det endring i aluminiumspris, kvartal til kvartal. Så dette den Y-variabelen, det den vi har lyst til å forstå hvordan den påvirkes av disse andre variablene her. Og så det vekstvariabler, det US growth, og China growth, og EU growth. Det vekst i BNP for Kina, eller for USA, Kina og EU da, i respektivt. Og de dataene, det bare en fotnote her sånn, det sånne annualiserte vekstrater, så... som man ofte bruker, så hvis det 0,5 reell vekst i et kvartal, så gjør man om til det, og tenker seg at det pågår et helt år, og rapporterer det som 2% vekst. Da. Så det betyr ikke at det har økt med 2% i kvartalet, men hvis dette pågikk over året, så ble det 2%. Det spiller egentlig ingen rolle for denne regresjonen, det blir bare en forskjell i størrelse på noen koeffisienter. Så man antar at kanskje disse vekstvariablene her er viktige for aluminiumsprisen. Der hvor det stor økonomisk vekst, så det mye konstruksjon, det mye produksjon. Og det drar aluminium ut av markedet og dermed opp prisen. Og så det som virker mot dette her, da, det selvfølgelig at så fort prisene går oppover, eller noen tror at prisene skal oppover, så begynner de å bygge mer produksjonskapasitet for aluminium. Og det jo det vi har vært inne i lang tid nå. Hvis dere noen følger Norsk Hydro-aksjen, så ser dere at den gikk veldig fint i 2005, 2006, 2007 og så videre. Da bygde man opp. Da var det stor vekst. Og men samtidig så ble det bygd veldig mye produksjonskapasitet globalt, og så stanset veksten i store deler av verden. Dermed fikk du all denne kapasiteten ledig, og prisene på aluminium har ikke kommet seg etter 2008 egentlig ennå. Så lønnsomheten til Hydro er ikke god ennå. Så formålet her sånn, det bare å prøve å lete fram en regresjonsmodell som beskriver hvordan prisen kan avhenge av disse her tingene. Ja. Så dette var mest egentlig for å leke litt med Excel og multiple regresjon. På A her sånn, så skal du prøve å kjøre regresjon hvor Y er prisen, og så skal disse vekstvariablene få lov til å være alene og prøve å forklare prisendringer. Så hvis du gjør det, så det eneste variabelen som alene klarer å liksom fremstå som en prisdriver, det kapasitetsøkningen på produksjonen. Så isolert sett så klarer ikke noen av de andre å forklare synlig variasjon i prisen. Så dette blir den modellen som da også gir best prediksjoner som alene prediktor. Så med dette her 2S, du får en sånn standard error på 1,46 for sigma. Så to ganger den så får du cirka 2,92. Går sånn.
skulle egentlig likt å sette R square her, men den står ikke her nå, så... Men du må i hvert fall regne med ganske store, relativt store feilmarginer I denne prediksjonen her også. Men dette det beste du får til med enkelt variabler. Så går vi skrittet videre. I stedet for å se på enkelt variabler, la oss prøve å ta med alle fire variablene. Da må vi helt ned på her for å se koeffisientutskriften. Og det vi ser på da I en sånn multiple regresjon, det disse p-verdiene her sånn. De bør være lave for alle som alle variabler som skal være signifikante prisdrivere. Da ser du plutselig at selv om disse her tre der sånn, de klarte ikke å forklare noe når de sto alene. Når du kommer inn her og får tatt ut variasjon som skyldes kapasitetsvekst, så ser du også effekten av pris, eller av veksten her sånn. Så disse blir alle signifikante. Litt på grensen her, men allikevel under 0,05. Du ser positive estimater her, det betyr at positiv vekst I BNP, det drar positivt på prisene isolert sett. Og så har du kapasitetsveksten med en ganske stor negativ effekt. Så når det stor kapasitetsøkning, så slår det inn på prisene der, negativt. Men det var kursjon. Ja, det en ting her med konstantleddet som faktisk ikke blir signifikant forskjellig fra null. Så det betyr at man kan tenke seg en modell her som har null som konstantledd. I så fall så bør man kjøre dette her på nytt og så tvinge den til å være null. Det en opsjon I Excel som gjør at vi kan gjøre det. Den enkleste I dette tilfellet bare å la den være der. Og så bruke modellen sånn som det. Da sammenligner den modellen her sånn med den beste fra A, det vil si den beste med enkeltprediktorer. Kommenter forskjeller I modellenes evne til å forklare prisvariasjon. Ja, her kommer R-square egentlig. Fra den modellen I A så var det 0,69, altså 69%. For den fulle modellen 0,83. Så ja, det en ganske bra bidrag ekstra for å forklare prisvariasjon når vi tar med disse tre andre variablene. Du kommer ned på 2,22 I feilmargin mot 2,92 I den første modellen. Ja. Ikke så mye mer å si om det. Så kan man jo bruke denne modellen her til å prøve å lage prediksjoner på pris fremover I tid. Så da må vi nesten ha prognoser for disse variablene også, så vi må gjøre noen antakelser eller forutsetninger om vekst rundt omkring og kapasitetsvekst på produksjon. Da kan vi sette dette inn I modellen og finne en prediksjon på prisendringen. Og så det et lite spørsmål her. Hvorfor det rimelig å tro at den faktiske 95% feilmargin for akkurat den prediksjonen kanskje noe større enn den teoretiske 2S som vi har regnet ut av? Så det første enkelt. Det bare å sette inn disse verdiene I modellen. Sette inn 1,0. 8,0 for Kina-vekst og 1,0 for EU-vekst,
2,0 for kapacitetsvekst. Og får da en prisprediksjon på minus 0,79. Så dette ganske usikkert, da, for det, altså, dette prisendringen. Så vi gjetter at den kommer der nede, men vi må ha feilmargin. Plus minus 2S, hvis vi regner på den. Som 2,22, da. Så vi kan for eksempel ikke utelukke at det faktisk blir prisvekst til oss for dette forecastet her. Men statistisk sett så skulle vi da være korrekt omtrent her nede. Så sånn det jo med forecasting. Vi kan ikke... Har vi feilmarginer, så har vi feilmarginer, og vi må leve med at hvis prediksjonen vår der, så kan viktige, eller virkelige resultatet være her eller her, eller hvor som helst inn i her. Ok. Så dette pluss 2S. Hvorfor tror vi at det kanskje kunne være enda større problemer her med prediksjon? Jo, det selvfølgelig fordi at vi baserer ikke bare... Det jo i utgangspunktet en usikkerhet i regresjonsmodellen med feilleddet der, sånn. Men i tillegg så har vi jo usikkerhet fordi at dette bare prognoser på disse x-variablene også. Så vanligvis i en prediksjon så setter vi inn kjente verdier på x-ene, og så kan vi leve med 2s som feilmargin. Men når vi har enda mer usikkerhet i input her, sånn, så må vi forvente at feilmarginen egentlig skal være enda større. Vi kan ikke få noe bedre presisjon av å innføre mer usikkerhet i bildet. Ja. Ja, forskjellen i prisvekst mellom et kvartal hvor EU-veksten 1% og et kvartal med 2%. Hvis alle andre faktorer samme. Hva estimatet på den forskjellen? Så det betyr hvor mye utgjør 1% avvik i veksten i Europa på aluminiumsprisen? Hvis alt annet fast. Og finne et konfidensintervall for den endringen. Så her snakk om en marginal effekt på aluminiumprisen for marginal effekt av EU-veksten. Så det rett og slett regresjonskoeffisienten som hører til den variabelen. Så det en beta i teoretisk. Hvis det beta i ganger x i, som ledd i regresjon, så vil dette tolkes som endringen i y-variabelen når x i går fra en verdi til verdien pluss 1. Så det gjelder bare å finne det estimatet der, og konfidensintervallet for det i Excel-utskriften. Så da må jeg se litt inn på... Vi har det, Der. Her det en regresjon som ligger til grunn, da. Så marginal effekt av EU-vekst, det den koeffisienten her, sånn, estimert 1,87. Og et konfidensintervall 95 for den, det det du finner her borte. Så vi kan finne en god del sånn detaljert informasjon om markedet egentlig med hjelp av disse regresjonsmodellene her.
ta F her, så gir vi oss der, tenker jeg. Det er bare for å leke enda videre med multiple regresjon, prøve å se hva som skjer når man tar inn og ut variabler. Hvis du tar ut kapasitetsendringene, og så prøver å kjøre med de tre andre variablene her sånn, så ser du at hele regresjonen faller sammen. Ingen av de blir signifikant, og R-square ramler helt ned på 0,10. Så det man egentlig kan si da, det at denne kapasitetsvariabelen, den lager så mye variasjoner i pris, at hvis den ikke med i modellen, så drukner effekten også av de andre variablene i variasjon. Så du klarer ikke å se effekten. Hvis du tar den med i regresjonen, så forklarer du ut, du eliminerer på en måte all den variasjonen som skyldes kapasitetsendringer. Dermed blir små effekter av disse vekstvariablene også synlige. Så det en veldig vanlig fenomen i multiple regresjon. Så det et punkt G her, men det har egentlig ikke noe med regresjon å gjøre. Det kan se på det hvis dere vil, men jeg skal ikke gå gjennom det. Da stopper vi der.